Det var rett! Joho! En der flere, da! Nei, så vanvittig! Nei, så vanvittig! Ta litt ro, da. Joho! Og nå har han tømt trenet snella snart! Nei, så vanvittig! Ta litt ro, da. Nei, ja, ja, den skal få det, ja. 0,40 snøret! Den skal få det, ja! Du, får ta litt ro. Du må ikke dra ham helt i to her. Ja, mei! Sikkert å dra ham. Nei, så vanvittig, ja! Bildebøtt der, eller? Slapp meg nå, da. Full kontroll. Ja, i all verden. Du sa jo du skulle ta en liten ro. Ja, ja, ja. Nå har du kjørt hardt. Uff, for meg.